Vi har lenge visst at OLED 4K er noe av det råeste som finnes på TV-markedet. Og noe av det råeste som finnes her på IFA i år, og som veldig, veldig mange snakker om, er tunnel vi nå er inne i. En hel tunnel som LG har satt opp, kun bestående av OLED 4K-skjermer.